Ja, Magni Håseth, hjertelig velkommen til KI Klaksvik. Du vår nye hovedtrener. Først og fremmest kjenner vi deg måske fra tiden du spillet i FCK, men så har du også spillet i Norge med diverse klubber. Og du stoppet med at spille i 2018, tror jeg. Det Og stemmer. har du så vært trener i siden? Ja, jeg gikk rett fra å være spiller og inn til å være trener i Kristiansund Ballklubb. Jeg startet med rekruttavdelingen, så har jeg jobbet med videre opp til å bli først andre assistent, så assistent på Kristiansund sitt hovedlag, som vi har gjort det riktig, riktig godt i mange år, men i år så ble det dessverre et nedrykk, men det var mange, det var litt kjedelig, men slik er det. Og du har noen relasjoner til KI Klaksvik. Hvornår hørte du først om oss sånn riktig? Nei, jeg har jo allerede bak i 2003 så spilte jeg jo kvalikkamp mot Klaksvik i Europa. Så jeg har alltid fulgt med færøysk fotball. Og i fjor så fikk jeg en forespørsel fra Vestur, og efter det så begynte jeg å følge litt mer med hele seriesystemet. Og så har jeg jo lest meg opp og sett en del av Klaksvik allerede, så jeg vet jo at jeg har store sko å fylle etter det i Norge. Så det blir en tøff jobb, men med litt grep så skal vi være en utfordrere til å kjempe om Conference League, i alle fall i mitt hode. Ja, og hvordan vil du beskrive deg selv som trener? Hvilken spillestil har du? Jeg har vært så heldig at jeg har hatt mange, mange forskjellige trenere oppover tiden. Noen som er defensivt orientert, offensivt, men er nok mer en offensiv trener som vil angripe veldig ofte, men med i kontrollert form. Altså, du skal alltid ha en grunnbase bakerst som gjør at du har kontroll på overganger imot og slik, men er nok en offensiv trener som vil angripe med hurtighet, men du skal også beherske og holde possession hvis du trenger det for å roe ned tempo i kampen, og for så å eksplodere i et angrepsmønster igjen. Så, men jeg er veldig glad på feltet, trives veldig godt å være på feltet, og har min styrke desidert på feltet. Du har nok ikke hatt tid til å se riktig på truppen som du er nå, men kan vi forvente at det blir stor endring i for eksempel i spillerstall? Kommer du til at det er noen spillere med fra Norge eller sånn? Nei, jeg har sett 10 kamper de siste 2 dagene, så troppen i seg selv er veldig sterk, veldig bra, og så må du alltid kanskje ha en eller to for å gjøre oss mer konkurransedyktige inn mot Conference League og Europa, men troppen er kjempegod, og jeg kommer ikke til å gjøre noen sånn veldig store forandringer, men noen forandringer blir det nok naturlig på grunn av min måte å spille fotball på, og den måten som jeg vil at Klaksvik skal stå frem på i det året som kommer nå. Og hvordan ser det så ut for deg? Når kommer du til Færøyene, og hvornår starter treningen og sånn? Jeg kommer en tur neste uke. Jeg skal ha et trenerkurs nå denne uka her, så jeg får ikke tid. Så kommer en tur neste uke. Gruppa blir samlet til første økt den 9. januar. Så går det slag i slag frem til vi skal starte å spille Supercupen og seriesystemet. Men jeg kommer en tur neste uke.